skjønner at du hjelper deg. Ja, helt stille. Litt blod her, ser jeg. Ja, men det er ikke mye. Nei. Sånn er foten fri. Ja. Og dette er da 2 kroker, er det ikke det? Eller er det dobbeltkroka? Jeg vet ikke. Jeg ser ikke så godt opp. Skal se, den der, den skal ut. Ja, vent da, pass på så vi ikke tar vingene og sånn. Ja, ja, ja. De knekker jo som faen. Og så har han tvinnet seg. Skal se, der er det. Har du en tang? Ja. Ja, kaps hemma. Det spiller ingen rolle. Nei. Sånn, vet du. Stakkar og stille og rolig av vei. Ja, ja. Der henger igjen et eller annet her, tror jeg. Det var vondt, da. Kanskje jeg skal snu meg litt, så kanskje det ser bedre. Ja, stakkar. Og der går henne. Bare kappa. Ja. Men jeg bare pass på ikke skade fuglen. Ja, men vi prøver bare å hjelpe deg. Der, over. Ja, jeg vet det. Ja. Bare kappen. Du må være rolig, vennen. Sånn. Ja, var det sånn der. Sånn er det fri igjen, vennen. Ja, Hæ? så stille og rolig. Hæ? Se på den der fine pipipen da. Hæ? Ikke bit meg da, kompis. Vi hjulpet deg. Ja. Du, lille sinnaproppen. Ja. Slipp den ut og se om den Ja. for... Skal jeg bare hive den ut på der så Ja. jeg kan filme? Ha det, kamerat! Unnskyld. Ja, vi beklager så mye. Åh, så det var godt bra. å få strekt seg.